Hei, hei! Ja, ja, ja. Bokka potti? Hæ? Hvor mange ganger har du egentlig blitt sur? Hva gjør du med? Hjertelig velkommen til mamma-bloggen. Ut på rommet med deg. Veldig. Det blir barnepoker. Og en kommentar. Da kan dere bytte plass. Jeg har hatt en addition. Tusen takk, bytte vi. Hallo?